Ganesha ble født I India da faren Shiva ikke var til stede. Da Shiva kom hjem, ville ikke Ganesha slippe han inn. Shiva visste ikke at Ganesha var sønnen hans, så han kappet av hodet til Ganesha. Parvati fortalte Shiva at det var sønnen deres, og da bestemte Shiva seg for å finne et nytt hode til Ganesha, blant dyrene. Han hadde lovet Parvati å ikke ta hodet av et dyr som hadde en mor som ville sørge over det. Han så en elefantunge ved siden av en død mor. Han kappet av hodet til elefantungen, siden moren ikke ville sørge over det. Derfor har Ganesha elefanthodet.